Velkommen til en liten presentasjon av Vegårshei ski- og aktivitetssenter. En liten slalombakke ble anlagt i 1970-åra, mens Smolandsbakken er fra 1950-tallet. Dette var starten på anlegget vi ser i dag. Siden den gang har det vært en gradvis utbygging. Det er kjøpt inn mye utstyr og maskiner, tusenvis av dugnadstimer er gjort, og mange penger har gjort til at anlegget er slik det er i dag. Mange barn, unge og eldre fra hele Aust-Agder bruker anlegget hvert år i alpinbakkene og i langrennsløypene. Det hadde vært spennende om det kanskje kan bli sommerhopping, terrengsykling, downhills, badeplass og mer aktivitet i anlegget. Når en da kan renne ned alpinbakken på Molandssida, det hvite området, så kan en ta heisen opp igjen og velge om en vil hoppe i en av bakkene på 10, 20, 40, 70 eller 90 meters bakken. Varmestuer, gapahuker og bålplasser i anlegget gjør det ekstra flott med samlinger av venner og familie. Alle som har tilbrakt barne- og ungdomsårene her har hatt en sunn og god fritidsaktivitet. Mye moro har det vært. Det er derfor med spenning vi ser hva som kan bli i VSA. De fleste skoler i Aust-Agder har skidag i anlegget. Ofte må de si nei til skoler da det ikke er nok kapasitet i skitrekket. Arendal Slalomklubb har skiskole og trening fra januar og så lenge snøen varer. De ser frem til den nye alpintraseen på 50 mål som skal ligge ved siden av eksisterende alpinbakke. Det blå feltet er skilekeområdet og veldig viktig. Det er et område for aking og nybegynnere. Her er det planlagt ståbånd til gratis bruk. Storelva renner fra Vegård og helt ned til havet. I sentrum av Vegårshei kan elva brukes mer ved å anlegge strand, volleyballbane og tilrettelegge området for besøkende. Langrennsløypene er viktig for turfolk og for dem som trener. NM på Vegårshei i 1994 var et topp arrangement i løypene våre. Vi håper veldig at planene som legges kan bli gjennomført. Hele Agder kommer til å bruke bakker, utstyr og løyper, skoler og idrettslag, samt innbyggerne i byene langs kysten. VSA er et hyggelig lite ski- og aktivitetssenter som ligger samlet med alle aktivitetene på ett sted. Så vi er enige med Norges Skiforbund, som sier at området og utbyggingen vil være helt unik og i tråd med Skiforbundet sine ønsker og tilrådninger.